Fokuserer vi på svakhetene våre, omskaper vi hverandre til dverger. Men fokuserer vi på mulighetene, så kan vi omskape hverandre til giganter. Wow. Ingvild! De folka skal ikke inn her. Dette er privat område. Bare sett i helvete og kom dere unna. Det er ikke farlig dette her, altså, Geir. Vi skal bare ha det hyggelig. Hei, Geir! Dette her gjør jeg for vår skyld, og det bør du være veldig glad for. Hei, Ingvild! Vi setter veldig pris på at vi vil være med i gruppa vår. Når vi åpner øynene, så kjenner vi at vi utstråler livsglede. Uansett hva som skjer, så gjelder det å ta det positivt. Ta det positivt. Well, I can sit around me. Geir, nå tror jeg vi avslutter her. Sorry, Geir. Nå er jeg som bestemmer deg. Du, nå skal du passe deg. Nå holder du kjeft. Kalle fra meg! Ja, nå er vi på gang her, synes jeg. Det er veldig positivt, Tori. Du får to lykkepiller av meg, og så får jeg én ro uten Ola der. Det er i hvert fall morsommere enn oss. Bravo! Skyt i beina, Geir! Geir, skyt i beina! Var du sånn før også? Satt du bare inn og hatet alt før også? Jeg var glad og fornøyd og tjukk i huet. Skjønner ikke hvordan jeg havnet sammen sånn som dere. Jeg er vant til å omgås friske, normale mennesker. Vi vet det, lillemor, men det er ingen av dem som har lyst til å treffe deg lenger.